Mitt navn er Tor Erik Akle. Jobber som kiropraktor på Bioptimal. I dag skal vi vise en god øvelse for å lære seg det å bruke hofta til å bøye, i stedet for det å bruke ryggen. Og da trenger vi en pinne, eller koseskaft. Og det vi gjør da, vi tar og legger koseskaftet i ryggen. Skal du være på tre plasser, skal du være helt nederst her, under korsryggen. Skal du være mellom skulderbladene oppi her, og skal du være bakhodet helst. Det er ikke alle som får til å røre alle tre punktene. Noen har kommet seg litt langt frem hodet, og da er det litt vanskelig å presse tilbake, og da ofte blir det litt sånn, nei, for å få det. Men da får vi prøve å få de to nederste punktene det viktigste, men er du unge nok og strekk nok, så skal du greie alle tre. Så når du har alle tre på plass der, så tar du en hand, så skal du ha den i korsryggen sånn her. Nå skal du rett og slett ta og bøye fremover, kun av hofta. Så det som skjer her nå, er at jeg bøyer ikke ryggen, jeg bøyer rett og slett hofta. Bøyingen skal skje inn her. Og det som også skjer er at du skal på en måte dytte rumpa tilbake. Du skal ikke bare bøye fremover, så du dett, men du skal rett og slett dytte rumpa tilbake, så du beholder senter av massen din over beina dine. Så hvis du la oss inn, nå skal jeg vise hvordan du gjør det feil, da vil du bøye ryggen. Så hvis jeg bøyer ryggen nå, så merker du at pinnen har ikke tre punkter. Det kanskje er ett punkt, men ikke to. Men hvis du greier å holde ryggen rett og bøye, så skal du greie å holde alle punktene. Det går også an å bøye seg ganske langt mer, men vi vil gjerne starte helt i toppen her. Helt på toppen her, og ikke, du trenger ikke å begynne å gå ned helt ned i bakken. Men det er mulig etter hvert å ta med seg en litt mer knæbøy, og skal fortsatt prøve å bevare alle tre punktene. Så man kan komme helt til bakken. Vi kaller det her å bukke til kongen. Og da er det bare å være så rett i ryggen som mulig, og bukke. Øvelsen her kan gjerne gjøres 100 ganger hver dag. Det bør gjøres i kanskje et par uker. Og grunnen til at du må gjøre så mange hver dag, er at du må bare trene hodet ditt til å bli vant til å bøye, sånn som neste gang du plukker opp noe fra bakken, eller plukker opp noe bare fra bordet, kanskje. Så skal du ikke bøye ryggen, men du skal faktisk bøye hofta. Du skal gjøre det så mange ganger nå at du ikke trenger å tenke over at du bøyer med hofta. Det skal bare skje automatisk. Så da er det bare å ønske lykke til.